Hva tenker du om bomavgifter og avgifter generelt i Norge? Ligger det for høyt, eller er det passelig sånn som det er nå? Nei, avgiftene i Norge er altfor høye, og dette skader de som har svak og normal økonomi. Det er de som rammes hardest av de høye avgiftene vi har i Norge. Derfor bør avgiftene reduseres betydelig. For i Norge skal vi skatte etter evne, det gjelder alle, men avgifter rammer blindt og rammer de svakeste hardest. Altså, avgifter, er ikke det det samme som skatt? Jo, avgifter er en skjult skatt, men avgifter tar ikke hensyn til hvilke inntekt du har. Og det er derfor det er viktig for Fremskrittspartiet å få redusert avgiftene, både innenfor bil, men ikke minst også NRK-lisens og andre avgifter som rammer folk flest og de med svak økonomi hardest. Men er det ikke slik at når vi passerer bomstasjonene, så betaler vi egentlig avgifter til entreprenører og verksselskaper? Jo, for utfordringen i Norge i dag, selv om Norge er et av verdens rikeste land, så velger vi å låne penger for å bygge vei. Det er en håpløs måte å finansiere veier på. Derfor er jeg veldig glad for at Fremskrittspartiet nå har fått gjennomslag i regjering, for at en nå skal endre hele systemet. For det er helt sprøtt og unødvendig at vi skal bygge veier i Norge på kreditt, når faktisk vi har råd til å bygge veier direkte over statskassen. Og ikke minst så har jo bilistene betalt inn bilavgifter som er langt større enn det som faktisk brukes på vei. Ja, et siste spørsmål. Går det an å kvitte seg helt med fattigdommen i Norge? Jeg tror alltid man vil ha noe fattigdom i et samfunn, men det er mulig å redusere fattigdommen betydelig i Norge. Og da er det flere ting man må gjøre. Det ene er å sørge for at du har et arbeidsliv som har plass til flere mennesker. Du må heve flere av trygdenivåene, spesielt for minstepensjonister og andre som har de laveste utbetalingene. De må økes. Og så må vi, som vi var inne på i sted, redusere avgiftene sånn at det faktisk blir billigere å kunne bo og leve i Norge.